Vi skal i denne videoen diskutere forholdet mellom regler og sikkerhet, og hva dette kan bety for deg som leder. Det du ser her er basert på en masteroppgave som er levert på Universitetet i Lund i juni 2017. Og først skal vi ha litt historikk. Luftfart er et av de mest komplekse sosiotekniske systemer som finnes. Det gjennomføres ca. 100 000 flyvinger hver dag, året rundt. Til enhver tid befinner det seg mer enn 1 million passasjerer i lufta. Men antall hendelser er 2,8 per 1 million flyturer. Vi kan trygt fastslå at risikonivået i luftfart er ultralavt. Det var naturligvis ikke slik i begynnelsen. En faktor som har bidratt sterkt til denne imponerende statistikken er innføringen av regler. Et av de tidligste regelsett ble etablert i USA i 1926, og den gangen anså man at 45 sider fikk være nok til å lage rammer for hvordan kommersiell postflyving skulle gjennomføres sikkert. Det amerikanske senatet vedtok kravene til piloter og fly, og bestemte hvordan ulykker skulle etterforskes og straffes. Enkelt og greit. Man kan trygt si at regelverket har lagt på seg litt siden da. Moderne luftfartsreguleringer er ca. 100 ganger mer omfattende i dag, og omfanget øker hele tiden. Nye regler er stort sett basert på funn etter granskninger. Målet er å forhindre at en uønsket hendelse skal gjenta seg. Kort sagt, vi lærer av våre hendelser. I gamle dager var det stort sett bare snakk om pilotfeil, noe man håndterte ved å innføre strengere regler og gjerne kvitte seg med ulykkesfuglene. Men etter hvert som teknologien har utvikla seg og industrien har blitt mer kompleks, har man utvidet perspektivet til å bli mer systemorientert. Nå ser vi på hele organisasjonen og gjør tiltak som både piloter og administrasjonen må rette seg etter. Man ser i dag at det er sammenheng mellom vedtak gjort ett sted i organisasjonen, typisk i ledelsen, og virkningen et annet sted, typisk i frontlinja. Det som er interessant her, er at denne utviklingen ikke har påvirket ulykkesstatistikken når det gjelder årsak eller root cause. Offisielle tall hevder fortsatt det samme som før. 75-80% av ulykkene skyldes menneskelig svikt i frontlinja. Dette bør være et tankekors. Dette kan tyde på at regler ikke alltid hjelper piloten. Vi har sett litt nærmere på hvordan dagens regelverk påvirker piloter når diverse situasjoner utvikler seg. Ikke minst, hvordan påvirkes vi når regelverket stadig vokser og omverdenen blir mer og mer kompleks? Funnene er varierte og interessante. Først og fremst kan vi fastslå at piloter har stor respekt for regelverket og ser på prosedyrene sine som en god hjelp og støtte. De ser på regelverket som en ramme som skaper struktur og forutsigbarhet i samarbeidet med andre, og man slipper å finne opp hjulet for hver gang man møter vante eller uvante situasjoner. Det som er tydelig likevel, er at regler ikke fungerer slik alltid. Tvert imot, i noen situasjoner kan det å følge regler til og med skape problemer for de som opererer i den skarpe enden av organisasjonen. Etter mange intervjuer med mange piloter fra alle deler av bransjen fant vi at reglene ikke alltid hjelper i følgende situasjoner. 1. Der man er opp mot maks begrensninger eller limitations på flere ting samtidig. Et eksempel her er en innflyving hvor man både har høy vekt, mye sidevind, nedgraderte hjelpemidler og en vanskelig innflyving. Regelverket gir i sånne situasjoner for små marginer. 2. Når situasjoner utfolder seg på en annen måte enn forventet. Et eksempel her er at man brifer en innflyving helt etter boka, for så å oppdage at det er helt andre ting som skaper utfordringer. Virkeligheten er mer kompleks enn det regelverket kan beskrive. 3. Når regler formuleres på en måte som er vanskelig å omsette i praksis. Et eksempel her er Stabilized Approach-konsept, som er skrevet på en slik måte at det kan undergrave respekten for regelverket. Og 4. Når regler skaper dilemmaer fordi de skal dekke interesser som ikke har direkte med sikkerhet å gjøre, dvs. Økonomi, juss, omdømme og lignende. Et eksempel her er flight time limitations, som i visse situasjoner skaper arbeidspress istedenfor å hindre fatigue. I disse eksemplene gir reglene ikke noen god oppskrift på hvordan man skal operere. Tvert imot, av og til kan regelverket skape vanskeligheter. Det vi kan trekke ut av det pilotene her har sagt, er at det finnes et gap. På den ene siden har vi en tenkt eller konstruert virkelighet som regler bygger på. Man kan ikke ta høyde for alt, så man skriver reglene ut fra tenkte scenarier. Skoling og trening tar gjerne utgangspunkt i de. På den andre siden har vi reelle situasjoner som er forskjellige og dynamiske.
Piloter håndterer slike situasjoner hver dag, men baserer mange avgjørelser ikke på regler, men på erfaring og sunn fornuft. Og her har vi et gap mellom en tenkt verden og en virkelig verden. Hvor stort gapet mellom tenkt og virkelig verden er, varierer og er umulig å forutsi. Hvordan bør du som leder og kaptein forholde deg til regelverket i en kompleks hverdag? Et viktig utgangspunkt er at man respekterer og følger regelverket slik at det danner et godt fundament. Dette er naturligvis viktig, særlig for piloter med mindre erfaring. Men for noen situasjoner så finnes det ikke regler. Og for noen situasjoner så finnes det regler, men de passer ikke. Dette gapet krever tilpassing. I noen tilfeller vil tilpassing bety forskjellen mellom suksess og katastrofe. Mange vil hevde at man må lage regelverk som er så godt at disse gapene ikke oppstår, men det er umulig. Jo mer kompleks en hverdag er, desto vanskeligere er det å unngå at det finnes gap mellom regelverk og virkelighet. Derfor er et av de viktigste lederevner å håndtere disse gapene sammen med ditt crew hele tiden. Noen ganger store gap, og noen ganger mindre.